Hei tid, så det atter her ved en nødgjent parste av Gjerstamal. Og vi som vant, Anja Hansen som tek seg av å ta opp og redigere, og Ronny Pettersson han tek seg av som jeg vil gjøre, og så det Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Og ja, Gjerstamal, så først spør jeg Paul, hva ligger til hjertet i det? Ja, det ikke så lenge siden vi tar seg om Filippe brevet, ja. Og kjenter, og det 4 vers i kapitel 3 som alt var, det brevet kom fram 4 med. Og det fra vers 6 og i kapitel 3. Men det som var mer vinninger, har vi for Kristus skuld råkna for tap. Ja, sannelig råkna alt for tap, mot det som så mange mer verst, at kjenne Kristus Jesus herre møyden. For hver skuld jeg mista alt, og jeg råkna det for skatt, for at jeg kan vinne Kristus. Og vi har funnet i hånden, ikke ved rettvis som møyne, henne som er loven i men ved rettvisene som ved trygg av Kristus. Rettvisene fra gode som grunnt av trygg. Så la skal det komme kjenne han, og kraft opprøstene hans herre, og samfunnet løyen hans herre, vi tar at det er gjørder og løyker, og i deg hans herre. Det det vers som jeg ble ved å komme fram for meg, og jeg kan ikke si at jeg kan endelig, selv om jeg kan knytte det til det som stender her, og i samme kapittel om, hvordan Paulus sier det, men jeg har på en måte ofte vært glad for 4, at det her at det glemmer. Så at det kommer ofte vel vi at det kan nok skjelt hente, og så har du lov til å jankre noe i tøy, men så glemmer du det som var rettan for det. Og rettet det som fremme for det. Du faktisk ikke gjørst vidt det som var missettende, eller ikke vel gjørst, eller ikke vel sagt, og gjennom sløyken for det, ja. Det som jeg har gjort sånn. Akkurat, ja. Ja. At det her en øyelig oppgjør han hever vid det gamle løyve her. Ja. Han gjør fullkomlig opp for det. Og nå det bare at han ikke løyve som teler for Paulus. Men at det her som to nevner her, jeg kom bare til tanker om det var samband vi utrått og i bollspillet, ja. Og jeg har alltid at det var sagt i samband med fotboll, og det så lukka mye kvar, men jeg kan sælge fotboll, man legger mest til det. At ta og i et li hever øyla gåa møvlaga til å kjøta mål, kanskje et frysparsk øyla gåa støve. Og måtte kiksar. Det fyrir ikke i mål, da. Og jeg vet ikke om det her, så er veldig galdan sælja fyrir, man ser det ikke langer, men så kunne menn stand og begynne tog jeg til kiksa, ja. Og i stedet 4, at nå det lærte til å glemme at beina veien, og vi i spillene, annars for måste lia og utnytte dette her til at menn stand og begynne, og så skår det hinn endan, og det hender jo ofte, men jeg halte ikke det hender det, tog at ikke den store lien, jeg tog at en stender her, og ikke mye ivret her, at jeg kiksa, ja. Akkurat, ja. Men at det kan, mynte kan godt brukes eisne ut i andalige. Ja. Tog at, og jeg halte at øyla nekv av okkon tryggvande, har vært her ui okkon, at ta i okkur kiksar, så blir det faktisk akkurat som stand og begynne opp givet tog, ja. Og det er jo, man brukt det her uttrykket som risse i deg om file, ja. og løyve for fråkon, altså, og tøyen stender ikke sted, hun ganger alle tøyene, men mentalt her oppe stekker vi opp, og vi kommer faktisk ut av rytmene, og ut til andre av løyvene, og i stedet 4, vi kjenner jo veiene, han hever, og han båt for sinter okkara, og ikke bare okkara, men for sinter Alzheimsen, sier Johannes, i Ørn kapittel 1 brevsyn. Ja, men det er nok så ringt at lære at han hatt at forstand ikke at det er, at han har tøllige mennesker ut her. Det sier stoppa nu, og tekte han jo ikke så
tänkte han var inte så harskt, men också det om och var bara sjojen som då var. Alltså, var slöjk ojen och det antalliga som då nu var stå i det värsliga. Till dömes, ja. Och hvis man så kommer efterfyrt i tankarna, så är det som en hals som det gamla satt på en av vägen. Då så hände något annat. Och vad ska du göra nu? Det så är det lov i åkara. Att det händer ting, att det tøyene. Det kan være for jeg kan selv vidt hava det. Og det kan være i åkara hoksan. Det kan også være til at vi viser at vi åkara brøkton, eller hva man skal säga, utan å si noe. Men så også sier vi åkara møyne og møyne eller annan, eller hva vi hentet, og det var ikke helt ut at man gjør det til. Ja. Akkurat. Så är så nekver kategorier och jag snär som kunde fänka det av vännerna. Ja. Och är så inte här och i sin samma kapitel att Paulus minnestid kan säga ojena var att lycka till tajmon efter samkommen. Och i rättvis ett lovande var han avlastande. Alltså han är till att försvärde att han loven stiga i sig vad som han gör det. Ja. Det var ju inte något som hej vi goda gera, det var allt falskt. Det som hej vi Jesus att göra. Ja. Så levde han. Ja, helt han och gosse. Eller Messias. Och så det var en öjlig stöjter. Ta han knappt lea. Plötsligt nere här vid vägen till Damaskus. Och har dessa rötterna säga Saul, kvist öst du vet med. Ja. Och kvar är du Herre. Och är det Jesus han som tog söker det. Ja. Alltså att detta blev en bröjting, så är det brottlig bröjting. Ja. Att här var inte eller, sa hon. Ja. Det är alltså han är allvarliga blev vakter upp ta Jesus uppenbarelse för honom. Ja. Och han var sannförd vid det samma, så var han sannförd om till att han här till hej och skyvarlei och nu måtte. Ja. Bara så för honom som han annars bara emot utan att vita auto. Ja. Han helt till att han var människor han var emot det. Ja. Men nu var han emot det. Ja. Honom som han hälsat henne. Ja. Vi får fyllt dem här eller vi så ja. Ja. Det är så alltså det är ofärtligt som att det är lärorikt att söka. Alltså vi lär oss näck av Paulus och Jakob prövarna, men vi lär sannolikt eisen näck av apostlasövna som lyser sövna. Ja. Vi har ölla större past om Paulus, ja. Ja. Går så ojna vara lite efter time som tror jag så, och han har Eva haft hövsarbeten av näck att han låt lov. Ja, nett. Så han kunde näkar ta han blev värre vik och så skrift han gjort det, så kunde han stäcka upp och inte kom vidare. Ja. Ja, det är det som jag också om tror jag att bara man hickar Galatbrev kapitel 8 så särskilt det nog snägt så det här. Ta han säger i understad till så kött lätt att det kom vänta bostor från honom och i kalla i tickon vi nöjer Kristusar till evangelium som tar inte andra bäst att näkter som vittla tickon och vilja rengsnek evangelium Kristusar men om så vit att la angel av himle kunjer tickon evangelium en te som vi tar kunjer tickon han vere banna vår att han får öliga längt vid sig någon nyestå. Ja. Han har så kraftigt malbruk. Ja. Att det virkar ofta som om att omsättare har tors först vi att uttrycka det så kraftigt som Paulus gör. Ett upp. Och det säger också några nägg. Tog han säger det som till och inte anna Först är det näck som vittlat det kunde vilja rengsnäkva evangelium Kristusar. Men om så vid eller angel av himle kunde det kan evangelium en till som vid har kunde stickon han vere banna vår. Och som vi då har sagt säger nu var uppåter
kunjer nekar til kon an evangelium enn det som vit, som tid har tidsi vi, så være han bannaver. Og tale inn om mennesken til viltare, eller røynja toknas mennesken. Røynja toknas mennesken enn, så være ikke tjenare Kristus er. Så det skal jeg lete at det kan vite, brøver, at evangeliet som jeg har prætka er ikke menneskeverk. Jeg har helt ikke finnet til at la lært av noen menneske, men vi åpenberer Jesus Krist. Og så får han inn og hvordan han levde. Ja, han er mest til eisene her, som man leser brøvene kjålen. Det er tendenter som han legger av at vi halter fast vid årene. Ja, som han har. Som han hever kunngjørst okkona. Ja. Og til å meddele større tydning. Og til han sier okkona altså eisen til at år heva øyla større tydning. Ja, det føler vi alltid til vi får skøyver hvordan oppi heilet er at leipa fram av i årene. Ja. Alt det at du kan hoksa, og det er nevnek for løytøy. Men så for å bruke år øysene, det er øylet, der man har opplevd det. Ja. Og det er, om jeg tøytninger mye at man det er det samme evangeliet som vi tar. Ja. Det er jeg også om, va? Ja. At evangeliet det øyer åkken høyt, altså. Han tåsar om at det er også nu i 17 Korintbrev her, og i kapittel 4, da han sier at han tåsar om det tjeneste vi tar var avspeklet lordgods, og ut og jeg vet avspeklet han, vi har brakt om til samme mynd, fra dår til dår som fra herren ante. Og det er nøylig motsetninger og i hæsson, hæs i antallet tjenestene, som han sier vi heva, og som vi gjør, vi har avspeklet Kristus, Og så får han å si til at jeg vet av hese tjenest, som jeg sa ikke møt. Og sannelig kan man ikke missa møt i alt tog. Men så kommer han inn til at vi missa tog ikke møt. Og så sier han, hva du gjør til? Han sier, tog vi har sagt noen leiser fra noen skamlige løgnegutt. Vi handfærd ikke ork og så ærlige. Og vi kom ikke vi svitje, vi svitje ångan, som høyrer et evangeliet, så vi tog god til sannår av det. Og vi gjelder ikke sannløkene åpna fram, så taler vi til samvisko hvers menneske, og be at det tar med i åkken. Jeg mener undrast i hatt uttrykket her. Men jeg har så ångan til å funne nærkene til ikke møte Jesu, og jeg har noen til som jeg har bare fram om han, og i hans sted, som ikke er tidlig møte med her først. Og det setter dette her inn i myntene, at takk at jeg ikke møte til her, vekkene han troskap til viser herren og evangelien om, ja, så er det vanskelig at vinne nærkene for Jesus, Ja. Og så er det grunden her for at jeg ikke tar med ut i åkken. Det kan være imenska røysen. Man må jo også si til at for jeg kunne ta med fra åkken, faktisk lukka mye hva det er, så må man ha allit og avikommand. Ja. Og jeg hadde vi nevnt en annen dag, nesten til åkken så ring som akkurat nå i hesen døven, hver og ja, til etter år som vi har sendt av sted iver imska milare, og som faktisk av brottsmånen vi har brukt til å lumpa enfald mennesker, men ja, det er en lumpa, men det er de som er gåværen som vi har lumpa, ja, og akta hese årene som vi har sendt av månene, Ja. og det er jo forferdelig, da. Og ofta så kommer en sånn skepsis inn, og vi eier jo eisen heva en gåa sånne porsjon av skepsis, ja. Som man sier, en avværing som er sagt i samband med nedsvindel og så hvert, Ja. det er at
det näka som lova för gott att vara satta, så ska det alltså gå ut från att det är för gott. Det här passar inte. Tror det kommer så öland neck till på, alltså det just kanske så 25 år nu. Ta börjar vi som så kallade Nigeria mail någon att la kvar och onkel hej arva också i Afrika som måste släppa av pengarna och tog ett utvalt till det och jag vet om onklarna för en ästen som häver hoppa på det. Ja. Och fan lukas med eftertog men du bet inte lia någon fujalia skia. Och jag minns att öla väl en kvar kom in och först jag vet inte först för jag hörde om det. Och han finns det här mail här och läste för och spurte vad vi till det. Och jag hade är svära på en akkurat att här. Nej, hade jag alltså för gott att vara sannhet så är jag inte tro alltså. Och det var inte den det var fan så var så eller next med finns det samma. Men 3 år och taga vid motor åron hvis vi inte lyta av en person. Det är faktiskt vanligast då. Och som säger, det skapses så bra så eisen till att andaliga. Du evangeliet är virkelig så gott att det är otroligt, men det är sagt. Och då är alltid Paulus eis lägger den av, så döms här i 4 Korinth 15. Och här säger han så kvärt och här evangeliet är som inte är mannaverska. Han säger, jag sätter fram 4 till pröver evangeliet som är kundgjörde tikkun, som till eisen tog og vi, som til eisen standa ui, som til eisen vera frelste vi, og så sier han, så satt som tid halda fast vi årene ui er kundgjørd og tikkun til ui, annars tro tid til åndsjes. Og her har vi så kanskje den øvete problemstillingen, vil jeg sier det på Tamadan. Det er til at man har finnet noe som er så godt, men man tar ikke trykva det, eller vil ikke trykva det, og så får man ikke gagn av det. Og det er at det kommer til evangeliet og det andalige, da er det øyelig ofte det som hender. At mennesker faktisk nøyder seg selv til at de, ja, jeg trykker ikke ordentlig her sånn nå, at det kan ikke være så løsning. Ja. Men det som Guds ord forteller dere om evangeliet, det kan vi lytte. Ja, det passer vel til det som han sier her 17 og i Galatbrevet at det er god til lykke i vers 15, som er med vår løy vi har tidsi meg ut, som kallar meg ved nage søyne, at åpenbæra sånn søyn og i mer, for at jeg skulle kunnskje evangeliet om han ved den høytingarna, spurte jeg vidt av samme kjalt og blod og oss, for helt ikke ned til Jerusalem til torra som onta mer vår apostlar, når jeg forbostet av Arabia og kom så atter til Damaskus. Altså, bare jeg ser uttrykken her, ta jeg god til lykke, som ur med vår løy vi har tidsi meg ut. Det er største uttrykk. Ja. Og som kallar meg ved nage søyne, at åpenbæra sånn søyn og i mer, for at jeg skulle kunne evangelium han med løytingarna, spurte jeg vidt av samme kjalt og blod til oss. Nei, det er så akkurat det. Ja, altså at det er så sterk år, men jeg kan godt si bort fram mine vekkene, at jeg trykker vi har sånn år noen oppa meg selv. Altså, jeg har vi haft en avmøtelig glede av å tillegge meg til dem som Paulus sier om seg selv og i hessen bråten. God til lykke er, som er med over løyve tidsi meg ut, og som kallar meg over reisen, at åpenbæra sånn nu mer, for at jeg skulle kunne evangelium han med løytingarna. Og jeg har ikke spurt holdt og blod til oss, om jeg skulle det et litt. Nei, akkurat. Men jeg har finnet nekvar møstå fra holdt og blod. Om jeg gjør det, særlig at jeg til mennesker som ikke halter til at man skal genka så nekvar på yta. Men til Anna enten eller heter vi at tryggva eller ikke tryggva. Ja. Anna kvar størst du, og vi trønner først og etgang til alt. Så vi tryggva at du at heimer skapt og vi året gods, og så framveges. Og til det som ikke sast at det kjønnelige er her, altså som vi sørger da.
Men det var ikke først. Hitt var først. God var først. Og gjøtlåna. I nær jo god. Og så lät han hette her. Henta som hent. Og han atlan vet du. Halt nyer i minsta låten her. Som til at jeg som smadranker skulle suttjetta. At det var han som jeg tidsi med mål. Og det var han som kattlet meg. Og det som var han yngste, det som han vilte. Ikke bare yngste, men vilte og fikk å lære, og så framveis. Og til øyla stersk året her, jeg sier om seg selv, og et vær kunne vi si at Paulus sier de sier, men at det hatt altså, så det bare. Ja. Jeg må så bare si akkurat det samme. Ja. Kjalt om jeg sannsynligvis for en Jonas Arfer utan at det her, men jeg kjente helt fra baden av. Jeg kjente her, Bibelen, hun hovtog med, altså for at jeg dødde å lese, og i min banslighet, og ovitenhet, så helt det at jeg kunne være en av tegn som for å skrive vi i Bibelen. Men så vil ta man så ble sin større, så fann man det, hun var alltid å skrive. Og jeg kjente langt som baden eisen det her alltså beundringsna för bestämt och talar som det andra slåna. Ja. Det var en beundring uimer som var mer enn bare en beundring som eisene var nækka som innan uimer sier at du først er gjerne det samme. Du først eisene at tala. Det er øyla løye at det kan være sånn, men det er så eisene. Og at det er faktisk det som Paulus omtaler her. Og jeg har hørt til sier det, og det er sikkert flere som kunne sier det samme, men det er ikke nek som sier det. Nei, det er at kanskje tror jeg at man har forstått tankar om seg selv. Og så tror vil man skje det. Ja, men det er tankar gods om oss. Ja, det er akkurat det. Altså, det er ikke det at vi ikke at God skal si at om meg. Men Paulus sier det fire at det kallar fram. Han sier i 17. Timotheusbrev 2 at för att tro fast om man inte händer som att det för eller annor och så framvägs och titta samma att vi tar finns näka lite upp i händer från gode hans är vägna Lukas väl som Paulus väckte lite upp i händer så det skulle jag stå med över till för att evangeliet skulle nå ut höjtningarna och det var omöjligt att de inte fortsätta hvis inte höjtningarna tog och vitt och det är vitt. Ja. Vi er ikke gjøter, altså, etter hos jørka folk. Selv om onker har sagt det, at det er en gjøt, altså, det ble vi i akkurat det har jeg ikke hørt. Ja, man har jo hørt om at jødesblå renner i førskon akkurat. Men annars har vi ikke gjøter. Vi har ikke haft gjøter som så at ufører så vidt det vet. Ikke, i råkne vi onker hever, kanskje kom hendt av veien. Ja, jeg vet ikke hvordan, det var mest kjørenner som kom hendt av veien i gamle døvene. Ja, det var så skip som... Og skipbrott, eisen, ja. Ja, som fikk skipbrott, og han kom opp i Kjøtnovøyk, og det var en svang som fortalte meg det. Det var en samsmøtten i Atførere, i Salem, at han spurte meg hva det var, og da har jeg lært seg tajmen Tingesven og Godsen og ingeniøren Tlansara og måten der som morgenmøt Arne kan være oppe og så gjør det høstmøren morgenmøt og så fikk han med undan først det var et større plass inne til husen og så kom det så kvart som tog inn levde og så var vi til arbeid og jeg sier da vi han sier til vi med att alltså du känner mig hur ser du så det hur spärst du för det nej säger han nästa släkt vi Jens Christian Olsen av Tofton så säger jag pappa Johannes system jag så är så gör det säger okej och så läs kom där när för öder och så säger han det tog ert till Luigi stackar Jens Christian Olsen till samma dem och till dem ett latent
Det är några ting att en anledning som säger att det var en jötse. Mhm. Alltså några ting som han sa och Jens Christian Olsen och är så. Han var en sån med och så granskar. Ja. Han har öle gott skil för släkt. Ja. Och det hände han här. Han fick en dotter i Tjöttenvik och den dottern kom till Kallpark och så för släkten in i regn och toft. Så det kallar upp i regn, ja. Ja, men det var bara att jag förbigående. Ja. Att det här ja, att det här är allikevel på en måte så hängt det samman vid det som Paulus säger här. Ja. Att du börjar ju vi. Ja, nettopp. Och i 3 kapitel, ja. Där han faktiskt förklarar kvar han är. Ja. Såna bakgrund, ja. Ja. Men och här så sammanhang så kunde inte brukas till något. Nej. Men så kan jag inte se hela Ja. Bakgrunden, alltså, tja ankon är till hinters fyra. Att evangeliet kan bröta. Så det, man kan säga att det är för båda vägar. Ja. Ja. Det är inte något hjälp, men det är heller inte för Anna. Nej, men förr tiden så hörde man ofta när folk ganska som har kommit till tryck för Jesus som bötna. Inte så är ganska finns inte kraftigare omvändelse. Och kanske vara färden, den ska ju väl löjna först. Men det är vi omkant till också. Alltså, jag är så glad över netto för det motsatta. Att man omkant till när alltså, det varst. Kom ut och i näka som kanske kunde och lagt näck för löjve, alltså. Ja. Jag känner, men jag går till Ertscholles. Han brukar den som han bjärkar och Det som är så avmedelig og avhåverst, det er at suttja hvordan han åpenberer seg i løyven til mennesken. Ja. Det må jeg si. Vi kunne sjående bare vittne ut fra okkara egne omstøvende og forutsetningene. Men vi har hørt nek mennesker vittne om hvordan god til å åpenbere seg for dem. Og selv om jeg sier at jeg får en sånn Jonas-artur, så at han nå, så er helt tydelig hvordan han sa vendarhånd til å være ivmar. Altså, hvis jeg til å fjerde alle de her leier som jeg har hoa fjerde å ta, så er jeg garantert ikke her i det. Så jeg har ikke gjort det som jeg har gjort i Aravois. Det blir noe helt annet. Og så det er alltid veldig avhåverst å suttje at Gud han faktisk han beiner okkon allei. Altså selv tar vi ikke tilvida i det. Det er alltid en øyla kraftig vittnesbord til at okra vanliga fætan er jo til at vi må søtja og leita og komme nær inn til hansara. Og jeg skjønner at det er alt det godt da. Men han er ikke avhengig av det. Og det samme, altså det er sånn så øyla tydelig vi Paulus. Ja, og det her, og i Galatbran også. Ja. At 17 tror jeg vers 18, tror jeg etter for og 9 til Jerusalem at lære Kefas å kjennes til Petra. Ja. Og jeg stekker ikke av noen 15 det Men av hiden apostelen sa jeg ånka bers Jakob, brøverherren, så sa jeg. Og så skriver han, det som jeg her skriver ut, det som jeg her skriver til tikkeren, for jeg har sånn gods vittne at det likvid ikke. Og så färdas han vidare, altså. Altså han brukar uttryck som ikke er vanlig å bruke. At for jeg har sånn gods, og jeg likvid ikke. Ja. Altså han teker godt til vittne om det som han. Akkurat, ja. Og et av det her året her som man sier at ta i god lyka, ja. Ja. Og hver kan standa seg imot, eller standa opp imot det, til ta i god lyka et eller annet. Det er ikke mennesker som kan få det til. Og for jeg bruker Paulus atter, altså han, at jeg vil være ødelgrunn, vi sier ikke til at han som kommer atter til Jerusalem første ferie, ta rundt deg undan honom. Det krekker seg for honom, at han var jo kjent for det gamle. Akkurat. Og det visste ikke av at han har finnet et nytt liv. Nei. Og det har alltid ofte vidt eisende kunne
nästan lät jag lumpa av i det. Så det är personer som har vi känt det ganska för allt annat än hettar. Nej. Men så är Herren, så lycka i Herren. Så kom han in och lut här. Så är det män eller kvinnor som attor tror in i myntna och är lite hjälp. Ja. Ja, typ Om vi inte att klara det i första skiftet, ja. akkurat, ja. Och så är det nog vi gott samkom och gott spöttna alltså. Det är nek som man i första skiftet inte klarar, men så som tojen lojer och det som Herren lätt stå fram och som han leter för hese fram. Alltså pratar ser man till att detta är ju Guds verk. Akkurat. Och själva blev jag vakter som jag har sagt för långt jag av mannen som vi att visste lut jag att inte hetta lov, ja. Och så knappliga. Så helt knappliga så var det mycket människor, ja. Det talar i öjla störst till mig. Det gör det virkelig nægge vimma, jeg suttja det. Og det er så akkurat det som man kan si at vittnesbord, ikke Guds vittnesbord er at han brøyde mennesker. Vi har til alt øyla godt, altså at vi imiska skipane som hjelper menneskene vi avvenning av forskjellige slag. Og det er det alt møvelet, altså. Psykologer jeg skal ikke hver hjørne, men altså, ingen er også ta seg om ferdel salarfrøying for 40 år siden, ja. Ingen, jeg kjente ångan, og hvis det var nækker, så var man stemplet over, altså. Om onkel får salarfrøying, så på den måten som man fyrer det, pura naturligt, så helt man det hemmelig, hvis det skulle være, ja. Men möjligt att vara sjönde kjärt. Det hade jag nog så nytt fyrirbrikt i förrjorna. Och allt gott om det. Alltså, inte ett övrigt år näka av tog, ja. Men det är här som Paulus talar om. Det här är näka nekv meira jökna grupand, ja. Tog att det för att om allt och bröjda människa. Och gör det nytt. Fullt och helt. Fullt och helt, ja. Alltså det är fullkommen verk. Det är fullkommen verk, alltså. Det är så fettligt att men det är virkligt. Men det är nog östen så att den naturliga människan har öjligt vi att gåtäka av fullkommen verk. Ja. Brottliga att naturliga människa har livat sitt liv och vet hur jag fullkommen det är. Och brottliga så bröjtest det är totalt invändiga fra. Ja. Och nu vill östen den naturliga människan släppa att bestämma. Och emot det som det är först för att bestämma. Akkurat. Men det är ju att släppa att bestämma. Nej, alltså så är det allt det här att det är bara för enkelt av oss som kan bestämma för sig själva. No? Ja, vi kunde inte råa över öron. Vi har bara en person att råa över. Och han råa inte gång över om vi tryggvant. Ja. Nej, jag också bara lycka kom tankarna om att det heter framme halt i tjej sista vecka. Och för Hebreerbrevet och här säger han ser allvarsorden han bara taggar det vi här är det är allvarligt. Ja. Det början av öron kapitel han säger här tog må vi så mycket mer akta efter tog som vi då har hört. Så vi räck inte bort fra tog. Så stod året fast som talar var enklon så att kvart bråte avlutne fick uppenbarn och lönsynna. Hvordan skulle vi ta släppa undan om vi skøyte ikke om så stora frelse, som jo først var kunngjørt vi herrenom, og så gjerne stedfest okken av teimen i høtt i Horstan, og så heter verset som vi hukser om. Vi til at god vittne vi, bæge vi teknon, undron og fjølbrøtten kraftageron, og så heter og vi er djeva heile andan etter vilja søgn. Og til alvor som han tåser om her, det kommer fram faktisk bæge i åren og atana tar vi det er framme ta om hvor så stor Jesus er, altså hvor så veldig han er, ja. Og han legger øyla klart og tydelig fram her i første kapitlet. At han er fram ur, han er fram om alt annet. Ingen angel kommer honom nær,
Så men det till att god vittnar vi att geva hela andan efter vilja så och det är faktiskt en verklig vittnesbörd i det. Det är hela anden i oss. Det är Guds vittnesbörd. Han säger det i Rombrand 8. Att anden vittnar vi anda okkara att vi är böndgods. Det är störst. Det är så avfärdligt störst. Och det är ju att han talsmauren som Kristus sände att bygga i oss. Ja, alltså utan att det var en verklighet, så var inte om evangeliet, så var det inte auto. Ja, det tror jag det fullkom. Ja. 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 Tui er det fullkommet, tui at det blir en pastor av okkur mennesker, vi heile andan. Hetta året kunnjer okkur evangeliet, og sier okkur fra hvordan Jesus virkar. Til han får til himmels, og vær ikke verand her kvart lærer seg en minne til okkur øron, men han sier selv Arna for, og han sier om talsmann at jeg kommer til tykkere. Og det er det som virkelig er hent. Og han som hever erfæret til at Jesus er kommet, som vi sier av bøtten, inn og hjertet, vet bare hvis jeg selv at dette her er helt utan om det vanlige. Ja, da ser han som vi gjør frem her, som du leser. Ja. Brevbrand 2, ja. Hvis du leser bare ser disse versene, så ser man ordentlig hvordan det får fram. Men da han sier vers 9, han som stått av tog var gjør det lakre enn ånglene. Jesus, han sådde vidt for til at han lå i deien, grunnet av mitt ord og høyer, så han av nøye god skal ha smakket deien, fire alt. Tog det samt i hånden for hver skuld alt er til, og vi kvar en alt er til. Da han førte mange bøttelår, da folk kom oppast man frelse og torra, vid løyengen. Løyengen, tog beget han, og i halkar, og de som halkar vera, er og ødla av øynene, tog skammast han ikke vi har kallat det brøv. Han sier jo, jeg skal kunngjøre bør om vøyne og navntøyt, mitt i samgående, skal det prysa til her, og så framvis. Og så kommer han til at det her, som jeg ofte har vært opptatt vi. Vi tar bøttene jeg har lot og ble vi holdt, det fikk også til han, av samme lot i tøy, for at han vet deg han skulle gjøre han til åndsje som er veldig deg hans, til djevelen, og gjøre alt deg frøy som har rasslet for deg han, vevro og i tralte om atla lust og i syna. Atla lust og i syna. Ja. Altså, det er veldig eisne evangeliet, sett som man sier i en nøtteskala. Og han sier det øyla klart og tydelig her. Vi tar at vi, menneskebøttene, hadde og heva lot og holdt i blåa. Vi er jo holdt og blåa. Så måtte han måtte fire at han kunne få antallig bøtten på stjora, så måtte han bliva holdt og blåa selv. Og vi tog det vi bliva godsbøtten. Vi tar at han blev menneske holdt og blåa, og så fullførte verset atlan veien i jøknen. Det er så størst, og jeg har bare hva å si i samband med at denne kapitlet begynner så øyelig alvarsamt, at du har unga grunn til å øttast. Langes du etter gode, så er det en øyelig god langsøl, og du kan ikke gjøre noe skreft på tammatan. Og jeg vet bare at det er så øyelig nek som jeg finner ikke øtte av å lese dette her, og kanskje andre ting etter Hebreabrev, men det tror jeg man ikke kanskje helt ser og skiler den store sammenhengen i Hebreabrevene. Men Jesus kom fire at han skulle bli tidsende måter, og at vi antekker måter honom, få lot og i ødelesen her underfotla som han har givet oss og sagt oss. Ja, det er nettopp det som det er så versene sier. Ja. Vers 16 og 18. Etla 16, det er jo ikke ordentlig tekster det av. Men jeg kom i Abrahams tekran seg det av.
Tog måtte han i ötlom vera brøren sin og lojkor, så han kunde vera miskunnsamur og trofastor høvsprester, fyrir god til at gjøre bølt fyrir sinte folksins. Tog vet jeg at han sjálfur hever lie, kan han, som han sjálfur er frøstavur, komma ta imot til hjelpar som frøsta vera. Akkurat, ja. Altså her er allt. Altså annarkvart er det fullkomme og alla detaljer og alle troblokkar er løster. Og her er bara komma og takk om ut. Ja. Og vera til som du ta erst av hos nei. Ja, det er en veldig nøye. Ja? Det er veldig nøye, og akkurat til at han så har gjørst det er fullkomna verste, og så har vi gjørst det på at han måtte, at det bare er vi trygg at det kan takas imot. Du tar seg dere at lykka. Lykka mykje kvarjon, altså, man kan si kvarjon klasse man er i, eller ava, så er vi alle sett lykka, alle mennesker er sett lykka i for god. Og hvert han som lyder av han, tror av han, teker dette her tilsyn. At min synd er bøtt, han hever galt i alla mina synd. Hebreabrevet kommer øyla kraftig inn av det. Og det er, så er det tøyt. Rattvis gjør det rattvis, gjør det synda fruer i verlagan. Det er så avmedelig at du er barsta. Og ta Jesus tjekk her nere i middelmenneskene. Det var alla tøyna gaska, sikning, nøye, hjelpsomme. Og det største av ødlom, han fyrer av mennesker synder. Syndtøyen er til fyregiven, jeg sier han flere ferner vi imisk mennesker. Og til sier han eisende vi en og kvann som, og akkurat det her som han sier, at syndtøyen er fyregiven. Og til det som vi kunne bære videre, det er at synden er fyregiven. Ja, hvis det ikke var, så er det ikke for tid. No? Nei. Det er ikke grunn til at du skal gjøre noe selv, da. Nei. Det er at jeg med opp til, ja. Og det var her, og Jødan hadde det så øyla tors først. Og det var jo vandrer opp vi lovene, som sette alle møvle krøv, og særstaklig tog at det ikke skilte sammenhengen i lovene, at loven peker fram, og at det er fullkomne offre Jesus Kristus. Så hadde det så øyla sverst vi ta og så det fullkomne offre var komme. Ja, men la det være vi at offre. Tog at det måtte aldri pæte offre. Så at han at det fullkomne var komme. Ja, men så var det ikke annet å gjøre. Gjør man det at tog så leier man alt. Da. Og det er faktisk det som Hebreabrevet er en øyelig oppløsende og er en avværing eisene. Og Hebreabrevet, det er jo atle, altså først og fremst, at det ble skrivet til jødere. Det er også Gint Julstra som har givet navnet Hebreabrevet. Ja, det må det være, ja. Det er til å lese 5. kapitlet, at han hever at døven halssøns. Vi hører råp og tar både fram bøner og nøye råp til hans som var mentra frelsan fra deian. Og han var bønharder ut og rent søyden. Således lærte han til at han var sånner, lyttne av tog som han løy. Og da han var våren fullkommen, var han øtlundtøymon opphav til evige frelser som løy han, og være av gode kattler over høvespress og hatte Melkisedeks. Og det er helt en standant, altså. Alla dessa 4 myntnar som kommer fram i gamla døven om Kristus som skulle gjøre det fullkomna. Var vel ikke akkurat liv og i. Her gjør så er fullkomna vi det av naturen. Ja. Det er nesten alt og sånt at du leser, at så er det akkur som lever opp i en jammer. Ja. Og nå var det her at han var vår fullkomna, at han opphav til avja frelse hver jon. Ja. Han som loja han, og akkurat her året at loja, at være lojene, det er jo, altså,
tøtningen uttøy ligger uttøy at du har hørst året, men hva gjør du vitt da? Akta du da? Han som teker imot årene og gjør ettertøy til å si set oss ut allit av Jesus, han som lujer han. Og for okkur som lujer han, han våren opphav til evige frels. Og det jo så, det jo så fantastisk. God har bare ena frels. Han ikke flere, men hon evig. Og det nekka som eisne mennesker var øyla torsvars via fjata. At man kan ta som evige frelse. Ja, men altså, hvor hever ikke gjort feil? Så igjen, man kjente at frelsen ble man virkelig, ikke? Og så det spurningen til Hebreerbrevene. Hva gjør vi til? Ja. Skulle vi fære offre av nødjon? Nei. Vi skal holde fast vi hette her fullkomne offre som Jesus har gjort. Det at loja han og akta han. Og det jo det beste. Det får ikke være bedre enn akkurat det. Han tenker seg av vi frelst tog at han hever gjort et fullgjort versk. Som det deilig å kunne fortelle det til som kanskje konger ivast og strøyest og vil så gjerne men færdig eller færdig enda. Jesus har gjort versk og tog frelser han okkom. Vi utløser disse frelsene, kan du si, som så hever jeg kom tankar om, jeg lukket tenker til vi Estne, tankar om da vi var en tur i Østland i 2008, vi var flere i familien, det har samband vi at Teter hei givet, sånn fløv vi ut, så får vi til en landstevne her, Tjakvitsson samkomne her, hver han så skulle synge, og vi selte fløven her og så. Så bor vi av en bibelskole, hver det var ferdig i sommerferie, og så sitter vi her og etter, og så kommer en av nærmingen inn her, og det viser at en av der som var sammen vi og ble kjensla av vidkommende til at han luktes pappa sin. Og først så tåsa vi han, og spyr han her unga mannen, og pappen han frelster, så spyr han. Så det svære har vi ofte hos om. Så spyr han, ja, men han var ikke alltid enn. så han så han uttrykk. Og det faktisk verileisen om Atlan heimen. God har frelst Atlan heimen, men Atlan heimeren var ikke alltid enn. Og for lykkes man utløse disse her frelsene, så må hun takkast imot det. Det han ikke annet gjøre. Hun har ånga virkning hvis det ikke vil tisen imot det. Man kan si at det som sa eller frekåden, som bare ligger av gømsle, ångan tog være så ut, og så gjør det ångan virkning. Det gjør en ikke måter, så gjør det ångan virkning. Og det myndene bruker forresten, jeg sett jo i Hebreerbrevet. Så det så fætlig store ting som vi tar av vi gjør på, og som gjort så einfalt, at kjoltaren fyrir ikke vittlig. Altså fyrretøyene hadde der ofte møter om våre sloppene. Og her var en sånn at gjøre, alle mennene var jo lokale. Og så var det alle vidt møte, ja. Så platt Andreas i Tony forteller om en mann som ikke ville trykke på han, ville ikke, som tog sier, utløse av frelsene til så en kjølvene. Så han ble ved hengt ut, og jeg måtte gjøre også. Og det ble nok så motvinter, så han sette nok så at jeg var ombord av skipet, det seter, altså. Det bare ikke mot, ja. Så fer bækenten oppa. Hvis jeg var statter her etter det, hun seter øyre hardt, og han var litt opp fra, og han fer ui havet. Andreas fortalte til at han fikk han natt, og i løyve, ja. Og det første han sier var i frelst. Fra at han var litt oppe av, og Arne kom i kjekkven, var han frelst. Da han utløste seg frelsten. Ja, først. Så han visste som han darva i. Ja. Han utsett.
Och så plötsligt Andreas och säger, ja, det skulle jag ha tagit till för att få han i rom för att är han till löjve. Det minns jag han att säga att han är en väldigt antydning för mig och i munnen tror jag löjve snär Andreas som tog det. Han var en sorts hala röktare som inte skammar sig. Och hvis jag märkte det att människor hade hot till som det ständer i 17 Korintbrevet och i 4 Timoteusbrevet kapitel 2 att här har han hot till omtjänar ämbet sedan här. Så är det gott värskan hot till. Och han var alltid framme i taj. Han märkte med att här var hot till det som för fram här i salen och för vita mot det för runt Skalafjörden här möter och så förskäll i maskinbat, ja. Så var han framme i och då gör det väl alla löjset här i Stotton, frätserna, som vi har snär. Ja. Så var att jag häckade och knappliga så sätron så knappliga. Han var akkurat som en springfjöl alltså. Hon syfte han upp i luften och han ändade ju i haven att han ville och var frälstor. Arnan kommer check. Fantastiskt, ja. Det är största som vi tror alltså. Ja, så akkurat som du säger om att han mannen. Ja. Ja. Han var visst bara allt. Nej, och det är akkurat det. Tog heter så och medlemsstånd tog inte hejda ta och Paulus skriver i breven där Rombrev till dömes. Skulle det trick för utan det har hörsta? Ja. Det blir stil. Nej, det blir stil. Och hur skulle det höra utan onkel är som pratkare? Ja. Ja, så men ta ju så år pratka. Så man kvar enkelt själver eller själv. Ja. Tacka stöv till det året som pratka. Ja, det säger Helianten alltså han är väl aperdalt. Ja. Alltså det som Kai fortalte för mig om Eiler Jakobsen, ja. Han var vid mammasön i samsmöten i havn. Ja. Och han var en ung drank och en 16 år eller vad det var. Och det gick så fyren efter vi har kommit till trygg. Och han har pratat med nekva män och hon är runt och finns han vi. Och han klarar bara inte att sucha till att han var skuldarfri alltså. Och så för Kai att påsa vi henne. Hon bjöd i Kai in till Nottracha. Konrad var det. Böja Konrad. Och Len och tjejen stämmet. Och så fortäller Eiler för mig här. Att jag vet inte den sista tiden han sa Löjve, ja. Arne, han kom nästan inte ut då. Och han plötsligt jag kommer upp då förra parst och sett sig i kötsen. Och vet var lintene samman, så plötsligt jag för ut till han på att han. Ja. Bara för jag samfla vi han. Vi kvars var han uppe, kvars var han inte upp. Så vi var alltid liten klockan ta. Jag tog ett lätt ut locksvar. Ja, om ett lag tal tvinna. Ja, också. Och så fortäller han mig det här, Gustav är till Kai snackar vi sig. Kai har fortalt mig det ösne. Och han säger att det är slätsch. Alltså, Kai klarar det slätsch. Så vad gör Kai? Han lägger sig knä och Eider lägger sig vid honom. Så säger han vi herran att nu gör vi det här och till bara 1000 kan åpenbara för Eiler att han är frälst. Och då gör vi till en helig anta. Och nu ger vi det här apert att åpenbara detta för Eiler. Det är ingen annan som kan göra det åt till. Så blir han frälst. Ja. Han är ångar jag har satt här för. Och hatt utlöste frälsetropplagan så. Ja, så tänkte jag också om dessa männen dessa som sovafädrarna så är det där otroliga dörrabärare och i möjnen hovheim. Så tar var så livande in i oj frälse Atlangods och tar visste det tar kontant själver. Tar kontant som Paulus säger att är så är och Apollos vattnaje, men god gav växt, alltså. Och hvis han inte växte var, ja, så var han inte lov. Det är akkurat det, och det är akkurat han parsten som vi själva inte får gjort vi. Vi får inte gjort vi. Det är bara godsverk. Ja, det är allt godsverk. Ja.
Vi så och planta och vattna och allt det där, men det god som gör växt. Och att höra detta från barnaren och höra detta i ungdom, alltså det var helt otroligt att det var bäst. Det tog mest det här att det var kommit in och i näka som var god och inte människa. Och till en öjlig måler att det som är människan är god. Det var det väl. Då satte det öjsni alltid det vi bekänte att eldast och synter och halvvaksen. Att särskilt nog fyrir att det var just det gode att de finner det en agente. Särskilt nog fyrir att det inte var troblagare av tog att tog först att välja. Lät herran välja för det, ja. Och så framvis, ja. Så vi vet också att tjonaläg är en mynd av Kristus och samkommet. Det är ständigt bönlös och i Efesbrevn och väl utgröna med och kona. Så jag var inte så ordentlig, men Anker har inte sagt att du kom så huvudkolls in i det här. Alltså du kom spela. Det var bara lagt röjer till tog gängen och det är så lätt ödlorna. Men i grunden, hvis vi fungerar rätt, så jag vet att våra löjtjer och troafet, som hade att grepp i. Ja, alltså ta säger att det här att folk säger vitt att du kom så att överkolsen ut. Ja, faktiskt väl är han säger om allt som kommer till sig, va? Ja, just det. Jo, att säger han här i Jesusbrevet i ören kapitel, ja. Ja. Så vi är det små i hans här. Skapt och i Kristi Jesus till gåverk som god framan undan har lagt till rejer av visla liv i timorna. Ja. Och det hände för kvann enaste en som teker emot orden evangelium om Jesus Kristus. Ja, att det är gott. Ja. Så alltså på tamatan är det helt inte moner mittlen och andra människor alltså. Nej, det är det. Det är det inte. Det är det verkligen inte. Det är bara vi har ganska finns era möjligheter till de som har sitter här och nå faktiskt allt och land. Ja. Och på så lötnar som vi har haft och ta tackar vi för det. Ja. Men det sätter också inte fram om på någon som helst mat eller någon annan atterom. Nej. Jag minns att jag själv kom det kommer inte komma att visla och känna uppleva till att hela andra vara verkligt att han fyllde mot allt mot innare. Gör det med mycket till ljus och alltså ordentligt det. Ta minns att jag lyckas formulera för mig själv att ja men det tror jag god häver onkel favoriter. Och det passar på en måte men faktiskt är det akkurat övrigt. Verkligen han att vart enaste människa är Guds favorit. Han är lika vid allt. Så är det människa så är det Guds favorit. Det är väl Ja, det är så. Jo. Det är en standard i alla favoriter så gott. Ja. Det har tog han gav sån. Ja. Du så älskar i god heimen. Heimen, ja. Ja, har du något att säga på? Nej. Jag føler det at vi skulle gjøres nå. Og så må Herren takke seg det og avvoksen, og vi får ikke gjøre så mye. Nei. Ja. Kan du be henne på? Ja. Gå ferie, takk for så løt. Takk for denne nøye mot alle mennesker. Takk for Herre at vi er det som du har sett det. Og i hendan heim, at vi har tøyne sendte på, og ta og i sted Kristus som da er god i amen til vi og. Og vi ber i sted Kristus vi er satt vi god. Vi er satt vi han som ikke kjente til sint, men som god gjør til sint for og. For at vi til hånden skulle være rettvis og gods. Og Herre, ta han kunne vi ikke nå hakre, då jag vera tøyn rattvise, jo det samme som to. Og Herre, for en gava to gav, og i honom,
som tog Atlantaumene seg, og hva at glæslet østligt ikke kom på seg ord. At vi de alle ræver skulle være råkna i rattvis, og være tidsen annakvart urlikanen, heim til tøyen etla, rikt bort til skuttsombrottelige, møte her i luftene, og så skulle vi alltid være sammen ved Herren. Takk for det her, og takk for salat, og takk for det her som helt utrøttelig tjena til her i jøgnet av versk, og signa det alt, og takk for det okkom bar, og alt okkara kjær, og letja vi til tøyne hånd, og i Jesu navn, amen. Amen. Så var hesenparsten av Gjerstamal kommet at enda, og vi færre at takka for okkon, for hesfer, Anja Hansen, som tek seg av at takka opp og at redigera, og Ronny Pedersson, som tek seg av det lovtekniska, Paul Færre og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesfer. Og en ferie bare minne også at parstar av Gjerstamal som har vært, det kan du finnes av YouTube om du leiter av Iktus Sjønvarsp. Og hesten her parsten, han fer så eisen sett ned at komme her, og han kommer eisen over senter av Skjei Kristelig Kringvarp. Tusen takk for Jesper.